Jeg sitter her og planlegger årets Grini-konserter på Grini-museet med gutta på skauen 8.-11. mai. Det blir flere nye sanger og også nye historier, men så kommer jeg plutselig til å tenke på en sang som vi fikk 8. mai i fjor etter konserten vi hadde da. Da kom det en dame og fortalte hva fangene gjorde når de svært gjerne ville synge «Ja, vi elsker», men ikke turte. «Ja, vi elsker» var selvfølgelig strengt forbudt, men fordelen var at de tyske vokterne, de kunne jo ikke så godt norsk. De kjente selvfølgelig melodien med en gang. Så det de gjorde var at de tok en annen melodi. Den her. Den må vi selvfølgelig ha med oss. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet hver bit over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det og tenker på vår far og mor. Og det sager man som senker drømmet på vår jord. Det er ganske vanskelig å synge teksten plutselig når det blir en ny melodi. Norske mann i hus og hytte, takk til store Gud. I landet ville han beskytte, skjønte mørkt så ut. Og hva fedrene har kjempet, mødrene har grett. Har den herre stille lempe, så vi vant vår rett. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet hver bit over vannet med de tusen hjem. Og som fedreskamp har hevet det fra nød til seg. Og så vi når det blir krevet, for dens fred slår leir. Velkommen til Grini-museet.